lot of energy and just fighting out there. Yeah. Gleder meg til semifinalen. Vi er best for å vinne. Det blir veldig gøy. Veldig spennende. Spillerne er klare. Vi er her for å vinne. Det er sånn jeg skulle vilje vurdere det. Og nå er det bare å slette seg løs. Skal man vinne, så må man tørre. Sterkt gjort.